Yo! Filmflask her. Ok, folkens, Uncut Gems. Jeg har dårlig tid, jeg må forte meg. Vi må bare kjappe på. Står en ugrei dude, han banker på døra. Ja da! Uncut Gems, Joshua Benisafti har regi. De har også skrivet sammen med Ronald Bronstein. En gullsmed, eller diamantforhandler, eller hva det nå kalles. Fyr som har masse smykker i betingen sin. Han selger dem, har masse kunder. Ja, ja, jeg kommer! Han roter og styrer med smykker som han låner og låner bort, og han tar penger, og han kriter masse penger, og han skylder penger til folk, og når han får igjen penger, så gambler han det, han betaler ikke tilbake, og så gambler han på nytt, og så låner han mer penger, og så gir han det til feil folk, og helvete bryter løs, og det er folk at de prøver å komme inn i butikken! Ja, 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 vent! Adam Sandler spiller hovedrollen. Han gjør sitt livs rolle, som alle nå skal si. Jo, han gjør helvete ikke til ansiktet sitt, eller stemma si! Sånn som han gjør i noen filmer. Han har i hvert fall sånn ganske vanlig stemme og skuespill. Han er jo egentlig en ganske habil skuespiller under alle de dumme grimassene og halvårlige filmrollene. Filmen er bare stressende hele tida. Det er stress, det er stressende stress. Det er liksom sånn der... Nei, nei, hva er det du gjør nå? Åh, kom igjen, Adam Sandler. Ikke gjør det, da! Åh, nei, nå har du sjansen til å... Nei, come on, da! De framstiller på en måte situasjoner som du har sett før i film, bare at de viser det på en litt annen måte. Kanskje realistisk? Dare I say realistisk? Situasjoner som du har sett på film fortoner seg veldig ofte ganske annerledes i det virkelige liv, og litt sånn er det her, at du tenker sånn, åja, nå er det det som skal skje, og så bare, BAM! Det var ikke det som skjedde! Wow! What the hell? Joshua Benisafti har en helt egen stil, de har en særegen stil, de lager film på sin egen måte. Jeg har ikke sett lignende før, unntatt i Good Time, som jeg også har med. Ja da! Det er ikke noe klassisk oppbygging her, i hvert fall ikke som jeg kunne legge merke til. Det er kanskje litt slags oppbygging, eller jo, kanskje det er litt klassisk. Men for det meste er det ikke klassisk, og filmen er spesiell, så det er kanskje litt lett å bli desorientert, så kanskje den er helt klassisk. Jeg vet ikke. Jeg har ikke alle svaret, ok? Ja, ja, jeg kommer nå! Innimellom synes jeg kanskje at det er litt snodig bruk av musikk, litt sånn rar. I starten samme sangen går ganske lenge, og du er litt sånn... Hva er det som egentlig skjer her? Samme sangen, men så passer det på en måte også. Og det er en litt sånn haunting-kvalitet i den sangen, kanskje egentlig bare er bra. Og det var også litt spesiell musikk i den der gode... Good time! Uansett så liker jeg stilen. Jeg liker det. Vi må fort oss... Jeg har blitt veldig glad i filmer som er laget på en litt annen måte. Jeg synes det er kult. Dette er definitivt en film som er laget på en annen måte. Og så er det A24, sammen med Netflix A24. Det burde jo bli bra, ikke sant? Altså, jeg likte Uncut Gems. Jeg hadde hørt masse hype, så jeg var litt sånn... Vi får se. Men ja, jeg likte det. Jeg tror jeg er litt usikker. Er det en 7? Er det en 80? Ok, under tvil så... Ok, det er 80-klubben. Og ta tid til Uncut Gems. Takk for at du så på. Takk til mine patrons. Dere er jævlig kule. Jeg vet at jeg skylder masse avatarer. Det kommer snart, men jeg har sånn work-jobb som skjer. Du har sett en film slags video. Hvis du likte det så, for eksempel, husk å abonner, like og kommenter. Ja, jeg kommer nå! Ok, da må jeg bare stikke, altså. Jeg må bare få det. Fuck, altså.